God dag, Samuel. Så du får be sammen. Be Herren om å sikne sitt år. Herre Jesus, takk for at vi har vært fremmedgjøraten. At det er at jeg slipper etter. At jeg kommer sammen. At være sammen vidt her. Få en fremmedgjøraten sammen. At trakke inn for tronene. Asjon, tøyene. Og vita er vi hjertelig velkommen. Jeg ikke bare prys og takke deg for det. Og jeg snitt her at vi kunne være sammen som det er det her, som vi at livet akkurat lov i kjøkken vikene, og vi er involveret i på sånne mater og i livet, og så jeg kunne komme sammen og være om hva annen jeg snitt det. Det tar ikke det for. Og jeg ber her om at du vil sikne alt som er kommet frem i det, alt som vit i akkurat stilla egna hjertan har lagt fram for til verda i bøn, til akadland, verda tørver, eller verda tøtjer. Og her vi takkar deg for at du sværer bøn, og vi takkar deg for at vi kunne slippe at ledja øtlese her tingene fram for til her. Og i Jesus navn. Amen. Og det er det så at vi begynner å nødja rød i det. Hver vi i Jógvan 2015 for at hitja er at grunnlæren som vi som sankomma byggja av, så vi kunne akkurat som stedfesta ene for en hva er akkurat grunnlæren som vi byggja av. Og samtidig som det er første pastor av en nødja rød, så er det eisen 8. pastor av Prædikarin, til at den teksten som kommer å byggja talene av, og det er akkurat her som vi er kommet til i Prædikarin. Og så det er ikke tilfeldig. Jeg har skipet det såleis at dette skulle bli til på hendamaten. Og akkurat første grunnlæra som vi bytter av er sånn til læren om god. Og bare stande her i det og si at det er for å ta seg om god. Jeg røkker ikke. Vi røkker ikke. Jeg tar seg om god og sier at jeg skulle røyne og forklare han og alt det. Langt her har vi gjort god i året. Til at hver kunne år gjøre for å løse god. Det er så fatakt. Men jeg har alltid at vi alle er så i livet om at vi har bruk for det først at få et nytt perspektiv. Og Salomon, han lever i sånn her under solene, for han hikker at livet om vi vilja. Hvordan ser livet ut hvis vi tar god ut ur myndene? Et liv under solene. Vi handan solene tidlig borster. Og han har kallat det for fafångt, han har kallat det for ettersøkning etter vinter, han har kallat det for at det er noe som han pøser seg ui, og til akkurat som Salomon er kommet her til at hei, jeg bare finner ikke et eller annet. Jeg gruper ui. Så mulig jeg kunne give meg et sinter annerledes perspektiv og på løyve enn jeg har nå, så har det vært fantastisk. Og vi tar ta som lukene som i Prædikarin vil først åpne seg. Det er så ære for en luke åpne seg, for at til akkurat som at under solene leder Salomon en luke opp og gjør noen møveleikan at hitja og gjøkne seg lukene for å få et lite innleden i hva det er som er handan skutsjene og handan solene. Og det er inn i hese lukene at vi får hitja og gjøknum i det. Og vi skal slå opp på Prædikarin kapitel 3. Og vi får i det å lese fra vers 9 til vi 15. Og det sier fra 11 til 15 at det er for å ta seg om det som vi som sankomma tryggva om god, og hvordan vi tryggva av god.
og eisene hvordan Salomon åpenberer for dere det som han ser. Jeg får først lese han av Viktorsa omsetning, eller tøying av Prædikarin, så har vi gjort det at jeg vil omskriva hese versene til mer gerende smal, til at jeg er så trobelig skilja. Og for å hjelpe oss så har vi gjort en egna omskriving. Jeg kaller det omskriving til gerende smal, ikke endelig en omsetning. Men jeg kan først lese fra vers 9 i kapittel 3. Hvann vinning hever han som ger okkurst av møyene, og han hever av tog. Det så strever og god til å give menneskebøttene er pøsa seg vi. Alt hever han gjørst vekurst av togsynet. Ja, evna hever han lagt og hjertet herre. Ta sånn, er menneska fædar kvart i fyrsta etter sørste av tog og god til å virka. Jeg tror det er at ikke teimon bedre enn å glede seg og hava det godt så langt til livet. Ta eisne til at å drekka og njóti gåa mitt i öllum strevnum. Eisen til hverje menneske gava for gode. Jeg tror det er at alt og god verur i alle ræver. Anki kan leggja seg tre av tøy, og anki kan tekka sporsre av tøy. Og så har vi god gjørst til for vi skulle øttast ham. Det og vi er langt fyrr, og det verur, det er eisen verur fyrr. God leitar opp til og i færre Så leser jeg vi mener ekne omskriving av sin versen. Men tar alt kommer til alt. Hver fær ein borser utstreven og en pøse seg vi. Møye om man er møye. Tar jeg hitje at høy som god til vi giver menneskene gjerra, så det for det aller meste strøy og strev. Men ta og jeg hitje vi Guds egen, så gjør han alt vekurst av sin egne tog. Ja, han har lagt en evig langsel i hjertet av hverje menneske. Men korsene du og menneske ikke har suttja heldarmyndene av tog som god gjør fra byrjan og til enda. Tog jeg kommet til den nye støve at ikke bedre enn å gledes om livet og å gjøre godt så langt som livet. At njóta gåa mat og drekka og fegnast avgående av ötlen tog gjøre. Tog hette alt gava fra gode. Jeg tror det er at alt du god gjør for alt du være vi. Det permanent. Ikke kan legge seg tre tog og ikke kan tegas på seg av tog. Det fullkommen. Vilje Guds at vi skulle øttast ham at undrast om ham. Det og det var langt før, og det og kjemur, det hever jo eisene vært før. Tog god slipper ikke tog i overhent før enn han liver at mynda det. Salomon hikker i vers 9 og 20 at ötlun tog som han pøser seg vi under solene og han råber bæra at det her strøy og strev hva skal gjøre og inn i scenen trakkar god. En høvende sier så leis skulle du finne alle heimsins malere at male ham alle heimsins tonaskuld at skriva tonleik om ham alle heimsins høvendar at skriva om ham og alle heimsins vismenn at forklare ham så hei det best vært en veik og skutje av personen hans herre. En flutjande åse av storleika hans herre. Og en forsvinnande røyker av nærvær i hans herre. Det bare uttøy at røyne, at lysa god og sette åra, har vi langt gjort honom året, til at ikke klarer at lysa han velja som han Sjalt Bibelen avmarsk ui hvordan hon røyner at lysa god, tog at det som at hon leder opp for okon horna inn i en nekst større ver for okon at leita og søkja god sjálv. Så langt som vi regner å sette år av god hvor han som en person som sender her i så kommer jeg omkring å oppleve han
på den måten som jeg gjør hvis jeg er ferdig her over til ham og kommer honom nær. År kunne ikke lyse god. Vi må oppleve ham nær. Og akkurat tror jeg at han i luftene skriver vi så leis om akkurat sikk var god. God skapare heimsins. Han heldur ödlun uppe. Han evig av 30 personer, god feir, god soner og god heiligande. Alle 30 eins i måtte og dård og ein god. God feiren vil røfter første personer trojandarinnar. Hetta vil ta ikke si at han nega fram hinar limer trojandarinnar. Han hin ene og sanne god som skapte alt og heldur öllun uppe. God ande, evig, obrøytelig, heilaver, rattviser, sannleikje, alt vitande, allmåttevor, alla stendig senn, maierygur, kærleiksfotler, domare og frelsare. Hatt øyelig abstrakt. Og det som jeg får røyne gjøre det at hitja at du som Salomon åpenberer for dere, og at hitja på en mer praktisk gjerandeslig måte hvordan vi kunne oppleve god i okkara livet, selv om det så ærmarska. Og det 3 ting som Salomon forklarer for dere det god. Første kvært og god skapar eller myntar til nummer 1. Nummer 2 kvært god gjer. Hva god gjer. Og så det nummer 3. Det faktisk nummer 2 hva god gjevor, og nummer 3 hva god gjer. Hva god skaper, det myntar, hva god gjevor, okkon som menneskjon, og hva god gjer. Her så 3 tingene for jeg tidja etter og i det. Vers 11 sier, men ta vi hitja vi Guds eion, så gjer han alt vekkurst og syne tøy. Hatt det første som God skapar eller myntar. God gjer alt vekkurst og syne tøy. God gjer alt vekkurst. Ta det fra en kunstner eion, så vil en kunstner si at ta vi skulle løse vekkurleika, så det et eller annet ut skapta som vekkurst. Det harmoniskt, det skaper en einleika, det profesjon ut, det et helt, det utstråler neka, og i sånn kompleksitet det korsene einfalt. Og ta god tåsar at han gjer alt i livet til okkon vekkurst av sånne tøy, så sier han til at ta og alt kommer til alt, så han kunstneren som vi til å gjøre så leis at heldar mynden av akkurat livet og i samband vi alt anna harmoniskt. Skapar en einleika, professionellt til okkurs anna, en held utøy, vekkurst, og at han hatt, at det utstrålar nekka fantastiskt og einfalt korsene. Jeg tror ikke han nokkan korsene av barska verleggan av et liv og i en fallen heime kan vi være rakt av ødel møvelium. Men det en sannleik at God i kontroll og han fer vi at gjøre alt vekkurst. Legg meg til 2 år han gjør alt vekkurst og hittir og syne tøy. Først stod det ikke at han gjør alt vekkurst. Eisen tøyt tap. Eisen tøyt fall. Eisen tøyt brottna familieliv. Eisen tøyt sjuka. Eisen deien av tøyt tjunafella. Til tøyt batne. Brostne dreymar. Tøyne sår. Tøyne skuffelser. Tøyne hjertasorg.
Alt hatta eisne vi, ta I god sier, gjør alt vekkust av mine tøy. Til ønske ui tøynun eller mine løyve, lyga mykje hvordan ljøtt og pøynefullt det som fer forbui til som god kallar for alt. Tu vi ui hæsum. Alt gjør han vekkust av syne tøy. Så sier han, det syne tøy. Det syne egne tøy. Pøyna verlig, mågångt verlig, men det var just vekkust og I tøyene som Gud brukar til at gjøre og mynda det som rækar okkom til nega vekkust. Og I Guds timing, hans timing det som galtande her på. Og det kan være at du har opplevd ting som vi da okkar løst til ikke for å suttja nega vekkust ui. Ikke for å komme heim for å suttja helda myndene av tøy som Gud skapte bortsett ur tøy som kanskje fullkomlig meningsless at det skal hende okkom. Og at det ønt at det skal hende okkom. Og vi kommer ikke suttja mulig til her, men ta å komme heim til himmelen og I Guds tøy for han har vist okkom hvordan han megna å gjøre det som var meningsless til nega vekkust til okkom at bruka og jævnleikene. Det tar jeg bare suttje fra mine perspektivet, hatt jeg god. Men tar jeg feir hans briller på, og blir suttje fra hans perspektivet, bodje meg nyer og tilby ham. Det vil suttje bare larven av hans her sommerfotlen. Vi suttje renken av hans her rattene. Vi suttje i brøkdeilen hans her heldene. Vi suttje dagen I det, hans her dagen I morgen, hans her dagen I jar, hans her noe, ta tøy, framtøy, og I senn. Og han ser heldamyndene. Vi ser ikke det som utvarstes, han ser det som innvarstes. God har skapt alt, og gjørst det vekkust, og I syne tøy. Kære bror, kære syster, vi nok ikke verleikene av pyne I livet. Men God sier vi det, og vi med. Lyga mykje hva det uten livet, så min atlan og min personer at gjøre det vekkust og I mine tøy. Og så sier han til Anna som God gjør det mynter I dette at han har skapt menneskene via en evergjere dimensjon. Ja, evna hever han lagt ui hjertet herra. Evenleiken ligger bare ui mennesken. Mennesken hever det eneste av skapene av Guds som hever det som hever evenleiken ui seg. Ikke andre hever. Jord hever ikke evenleiken ui seg. Bare mennesken hever. Bare mennesken hever så troende etter noen som større enn vit. God har lagt et rum ui okken som ingen annar kan fylla utan bära han. Och till akkurat troan, ta vi troa efter att sucha mer, eller meningarna vi löven, ta den där som God har lagt ut till och med som en parst av ta vi var skapt som människor som bära han kan fylla. Och vi gängar runt och så gör och vi drar fylla där vi öll möjligen och vi drar omgående nögt till att det är bara God som kan fylla till eviga och större perspektivet. Och så säger han, men korsene då av människan inte sucha halda mitten av tog som God ger från början till ända. Vi har en långsel. Try ett omkron. Men I har inte kapaciteten att sucha vad det som God ger från början till ända och ta frustrerar mig. Men God säger, lyd av med korsene. Og veit at jeg elsker det. Trygg at jeg I kontroll. Og at jeg skal ta meg av det her. Det som God sier vi også. Lyd av meg. Og vite at jeg elsker det. C.S. Lewis skriver I sin bok The Problem of Pain. Han sier sånn, vi gongt teskar God til okkara.
Og i vanliga gerandstenen talar han til okkara. Men i sorg og i målgång råpar han klart og greit inn i livet okkara og okkara omstøver. Og han råpar etter, jeg elsker det. Og jeg skal tega meg out her. Lyga mykje for jeg tøyner omstøver Til det som god myntar. Han gjør alt vekkert, og han har lagt avleikan ui okkon, og han har skapt en langsel etter seg ui hver menneske. Til det som god myntar ui okkon, etter hessen teksten. Så er det hva det som god djever. Til vers 12 og 13. Her sier han, kommet til den nye støve at ikke bedre enn å gledast livet. Det første. God til vi giver okkon eienleikan at gledast livet. At eienleikan at lyga mykje hvordan omstående tjokken så har han givet eienleikan at være nøgt og være glad livet. God giver okkon et perspektiv vogn ut som vi gjør, som skaper i okkon en glede til livet som han har givet okkon. Lyga mykje hver omstående okkar Det er som en mann som var så deia trøtter av sånne her, jeg struer så strevast, og røyner for firmaet at henga saman og alt det der, og en kveld så legger han seg knæ, og han sier vi god, i kveld gjev jeg bare alt mot i vi tunner hendur mot firma, og alt det hele, du skal eia det. Så han tror jo nottene ringer telefonen, og så henne enda noen sier, fabrikken kjøler stender i ljósen loa. Og så med han skundar seg over hyggelsen her, og han sender bare her ved han smiljer på hyggretten her, at alt brenner seg opp. Og en vinner som han sier, hva feiler det? Så sender du bare her, og ved han smiljer på, men firmaet så der brenner i grunnt. Og han sier, ja, til finnes sådan. Vi gjør skal den, så gav god mot firma. Så hvis han har brenner i grunnt, ja, så vil han det. Kanskje det flere som er yngst her på en reisende. Hei, det er bare brent i grunnkjønner. Men til det her at det folk inni her i det som ikke så bunden at sånn firma, eller sånn utbygging, eller sånn karriere, at det skulle fære, så fære alt. Jeg vet at du kjenner det, jeg vet det, at ditt liv at ikke liv på tannmaten, at ikke bunden av tog. Men jeg har funnet mine glede ut som god til vi giver meg ut som vi gjør det, men det som vi gjør det skal ikke styre mer hvordan min glede til at tanngaven fra gode og ikke fra tog som vi gjør det. Og det er fantastisk å søtte folk i en samkomme som velger livet så løs. Som ikke bunden at ødelen er sånn her. Det slik folk her i det. Det neste som god til å give oss til dette at gjøre godt og gjøre liv. At gjøre godt og gjøre liv. Nummer 1 er gledest mine omstøver. Nummer 2 er at gjøre godt, eller gjøre godt, at gjøre øren godt og gjøre liv. Tredje lest. Utan att vanta negator. Och livet så att du mer så vet här. Vi så brukar du så mer så blir du så mer. Här vi så mycket vinner så som två vinner och så kött som där börjar vi att är bara ge vi inte för åter så ändrar vinnarläge. Eller så ger vi så ger åter. Men han gav som god till vi ger vi och traderlest. Det som är ger det som är signe under vi inte trader och kan det få åter fyra. Til en gava som god til vi give okkon at liva her og gjør. Så hvis anker bruk for battene anseng, så er det ikke problem som er jeg vil gjerne ansa etter tøyne battene. Eller hvis anker bruk for å flytte inn, og i husen så sier ja, men altså, det finnes ordan, vi hjelper til å ta en glede, eller at hjelper en ved en telte, eller ved biler, eller ved hare, eller stola futjalia, apropos Teen Street, at hjelper ørene, gjør man ubyggving, alt hettar en glede for meg å kunne hjelpe øren til at jeg finner ikke dette for gode at jeg var videre og til ikke avhengig av hva det er for at det fyrer. Det er en gave for gode at kunne gjøre det. Det er hjertet Guds som vil givende gjøre mot hjertet. Det er det som Salomon sier i denne teksten. Vi elsker det sier gavene. Og til dette at njóta goda mat
og at drekka. At eta og at drekka og at gledast det. Hva det? Så jeg gav ned til god til vi giver okkom en appetitt. Som jeg var foregående appetitt. Det gløyer forvel nye rom. Men ta jo god til å kan ære gav som er disiplin. Som man kan bruke her reisende. Men det som Salman vil si er til at jeg har gått eie alle pengene i verden, men ikke har metalist. Jeg kan godt eie alt og bare peke at jeg som vil heve og klipse av fingre og så er det mot. Men jeg har ikke svøvn. Vi får ikke sove. Og hvordan godt er det ikke bare å kunne, og lykke mye hver omstående er i min liv, jeg vet at jeg går til å give meg en appetitt til livet. Et og drekka er ikke bare akkurat det fysiske vi møter, men til at det har en metalist til livet. At livet. Metalist at livet mitt liv. Det er det som mener vi her. Og det fjorde er at her var perspektiv og tog som er gjerne. Jeg så ikke mening vi arbeiden som er gjerne, til det som man sier. Og at feknast avgavan av ötlen tog er gjerne, til at det er alt gava fra Gud. Jeg kan lese et vers 4 fra Jakobs brev 1:16. Her sier Jakob såleis, öll gå gava, og öll fullkommen gava er omanifra, og kjemmer nyer fra fægir ljósanna, som ikke er brøyding eller skiftande skudje. Alt det som vi får, alt det som vi eier, alt det som er feie i mine hender og kan njóta, det som er gjerrig, det som er ut inn i min liv, det er en gava først som er givet mer fra gode åren jeg kan gjøre når jeg vet det, hvor jeg er. Og det perspektivet er nemlig å ta at alt som er gjerrig utinne, det er bare ikke ærna fire, og jeg blir ikke havstårer av det som er gjerrig, til jeg vet at det som jeg finner gavene er gjerrig, er gaver som er givet mer åren. Og det perspektivet for at ombrøyta mitt liv, tror jeg at jeg får tilbe han som gjør mer alle gode gaver som er omanifra. Og jeg elsker det som Jakob sier til honom, som ikke er brøyding tja og i heila tidsen. Ofta vil jeg ta verset, det sier han da året ikke misforstegen. Ja, man heldur bare god er sin kroniske, fullkomlige, akkurat lyga personer som omkande brøydes, lyga mykje hver. Det er ikke det som Jakob vil si. Han vil si at sjalt om to brøydes, og sjalt om er brøydes, sjalt om er fettle, og sjalt om er vi har stårer, og alle stingene vid han om gaven som han gjør mer, så brøydes hans hjärsta fyrt her og mer. Ikke. Han er akkurat lyga nek imponeret over at her og mer, selv om vi brøytast. Og han sier hovor til tøyen, og han sier avskån til brøytast ikke. Så han elskar med og til fullt komne. Ta i början på perspektivet. Ta færre vid at Sintja Sanjen står til en trofeste vi helt nødsom perspektivet. Ta er det ikke bare om Guds trofeste og krossdejan og til store av det som Gud har gjort, men det er ikke nesten trofeste og de små tingene i livet. Egenleikene som er å gjøre det som er gjøre. Å få det perspektivet at det arbeid som er gjøre er hans gava til min at utdenne. Det er fra hånden. Jeg får en spilt og noen briller oppå, og det er mening i min arbeid. Og det som er annars tætjest vi. Og så kommer jeg til vers 14 og vers 15. Du det er suttja, eller du er suttja, at alt i god gjør for alltid å være vi. Det er permanent. Og til det første, det som god gjør, det er permanent. Det verer og det værer vi alltid. Det neste er Anki kan letja seg træt og anki kan tekas på seg av tøy. Det er fullkomne. Det som Gud gjør er permanent. Det som Gud gjør er fullkomne.
Til ønske som kan legge seg til at, til ønske som kan tegas på seg av tog som god gjør. Nummer 3, til dette ja, vi skulle standa undrande det som permanent og fullkommet tja god. Jeg standa undrande det. Standa det undrande hvor god undrande hans skapande versk. Det som han har skapt, han talar og tar vær. Tar vi ferast og vi suttja ut disse støyene. Jeg mener, tar vi kommer til okkur sted som helt utrolig flott. Så sier vi det ikke bare, det er det verst. Vi standa bergtidsen av tog som god til vi gjørst. Hugsa deg så alle planetene og alt det som god til vi gjørst. Og hugsa deg om dere få viker for at tusendavis av folk strømmer inn i okra land. Vi tog for eia suttja nega av tog som god gjør da han hugga seg opp i himmelen vi har sett av planetene akkurat i denne rettje så vi kunne njóta det som han gjør. Alle turistene som får komme til farger og alle vi som kjøper seg brillene og kører på ta i solarmissionen verer men det god som hugga seg i himmelen. Det han som spiller seg og plasserer det såleis at vi kunne få en little homing av hvor han vi tror for eia vi kunne standa undrande han goden som vi tilber og gjev akkurat liv til. Jeg må få enda nå og til det fjorda som god gjer. Da må lese dette verset 1-4. Ta og nu vær langt fyrr, og ta og kjemur hever eisne vere fyrr. Tog god slipper ikke tog og avhent, fyrr enn, og heter Lichelen, fyrr enn han lievor at mynda det. Og til heter, det som god gjer, blir han vi at endurtega lyga til to heva larste. Til det som han vil si vi og kunne i versen her bænt. God brøyder seg ikke selv om tøyen færre og skifta, men God vil heva okkon brøydast vi tøyene. Jeg må tenke noen dømer. De menneskene som god sloppende nema vi. De menneskene som god hever bråte nøkker av de vekraste menneskene som livet og hese gjør. De som har lært Guds veier alltid mennesker som god hever bråte. Og da vi sier bråte, da mener vi at det som god finnes fæter av og i jøkken løsens omstår sloppen at mynda. Det de vekraste menneskene her hva gjør. Det ofte mennesker som tålen, som bliven tålen. Det mennesker som eimjuk. Det mennesker som rymlig. Det mennesker som har en utrolig viring for gode. Og det mennesker som har en helt fantastisk tosta etter året Guds. Som jeg kan her. Som jeg kan si til her i det, som god finnes fætter og han sloppen av brøyta, og han har myndet deg til fantastiske mennesker. Og det skulle vite at det er fantastisk å suttja god gjøre sitt versk og i tikkere av livet, og suttja hvordan han fær fætter og i tikkene. Jeg har en styggans person, eller nær av min livet til pappen min. Det er ikke at en mann som god sloppen at knekka og at mynda, så kjenner jeg unga mann og i førjon eller negre sånne som så tålen som han, som så rymligere som han, som så åpen av høyre ånder enn han. Kjenner jeg unga som så stor viring for gode som han, og jeg kjenner unga som så tystur etter året gods som han. Hvor? Til god sloppen at mynda han og jøkken til omstøvner som han færen og i jøkken. Og god for ikke djevast at arbeid vi tær og mer før enn han sloppen at mynda med og til den personen som han vil ha til og med være.
Ikke glömma det her. God for ångan det djevast at arbeida og på tøyt liv. Ångan det. Så langt som vi ganger rundt og ikke lærer av okkar feilen og tøy som hører bråd i okken, så får det bare leie inn i den neste tjunabandet og inn i den neste perleie, eller den neste arbeidet, eller den neste karrierene, eller den neste samkommene, og vi får blå vi, og blå vi, og blå vi, men ikke for en god for fæterøyde og med. Brøytes det. Og trygg mer, jeg tar man fyldes vi gode, så brøyting møvelig i munnen og tøynen livet. Ofta hører vi at det ringt at lære gamle hunder sita. Men jeg vet bare at største brøytingen i munnen livet hendt som vaksen. Det arbeid som god til å gjøre i mer sørste 20 årene nekk større enn den brøytingen som får fram årene til. Jeg vet det. Gjør det støtte min være i Kvalpa for noen år siden. Her møtte hun en gamle lærere som i Kvalpa-skolen. Og han sier vi henne, det var utroligt at jeg skulle komme bort ur pappa til. Så jeg brøyter. Og tannbrøydingen for en særlig fram sørste årene, ta jeg god i stoppen å knekka min stoltleika og min arroganse og på livet av så mengan hatt. God elskar det. God skapte det. Og det som God byrjar ut her for han har fullkomna og fullføra. Du en permanenter fullkommen personer som God myndar til at liva i avleggen sammen vi ser. Fullkommen. Og tog vil jeg bare enda visen her og sia at det vegraste av tog som Jesus eller som God gjør det var til ljótasta som vi som mennesker når de har opplevd og se og til etter. Verkeleiken av til rævlige som God gjør det vil avspekla i en tørnakron. Alt gjør God verkost av sinne tøy. Og rævleiken av krossen og rævleiken av at Jesus Kristus var tørnakrynter og nelter og jøkken henter og føtter for møyna og tøyna skuld til vekraste som God nærkant har gjørst. At djeva sånn Jesus Kristus fyrir te og fyrir meg det vekraste av Guds skapande verk. Til vekurst, det fullkommen og det permanent. Vet du hva det vekraste Så vi får komme hjem til himmels og alt vår fullkommen. Da leser vi om at han stadigvæk ber arrene av naklen. Han ber stadigvæk arrene av spjåten som var stundet inn i hans søye. Han ber stadigvæk arrene av tog som var gjørst honom og hesar i gjør, men til vekost. Det er for meg til å halte at de svarene som to og bærer, som Løyve har givet okken, for nok ikke forsvinne i himmelen helt. Men vi får ha søtja deg vi nødgen egen, og vi får si at det som gav mer mine svar i min Løyve, det som får jeg kjenne meg, og gjør meg til å stinge på sjur og i himmelen. Men bare her kunne vi komme vid trygg for han som døye for det og meg. Han fullkomna som god kjente er dødja for møyna og tøyna sint. Vil du trygg og han vid det. Slå be sammen. Herre Jesus, takk for det at ta i to
sier du til året at alt gjør god veg som synd tog, ta var krossen eisen en parser av tog. Og vi takkar deg for krossen. Og vi takkar deg for at vi kunne gjøre oss lov til en stykke god, som vi giver oss sin son. Amen.